Scheisse! Du tømmer ikke her sånn, da. Nei, ikke på tre i helvete. Ja, men gjør vi det. Hva sliter kjømmet ut av verden selv? Opera. Over the mouth! Ja, vi kommer frem til, jeg kommer ikke til å spille toner, da. Det vil jeg ikke prøve. Rainbow. Jeg har jo forsøkt. Over the rainbow. Over the rainbow, altså over mountain. Slutt av viktigste lys i hele øynene. Fin. Hva er gifte? Det er vårt hit.